Er du klar, eller? Jeg er klar. Ja, ja. Det var litt gøy det, da. Det var moro, det. Litt ned. Ja, der, ja. Ja, men det er grei. Gjøran er klar med betongkladd og hermetikk. Der er fire rekk med fire plater kryssfinert. Skal vi se om vi kommer gjennom. Flere ned. Å, satan i helvete! Knakk det treet. Klar over at den kommer til å gå tvert gjennom alle de platene, eller? Helt sykt. Jo, det som er greia nå... Som vi så, jeg skulle prøve å treffe den rekken der. Og jeg skjøt over. I stedet for så traff jeg et tre bak i skogen her. Og det knakk tvers av. Her har vi beviset. Ta på Night Vision hvis det er det der, eller ikke Night Vision, men sånn Backlight. Skal vi se, står det på den? Jeg kan godt bruke den, hvis jeg har lagt batteri nå. Ja, det er solbildet der. Den gjør at det blir litt lysere. Ja, så det er lysere nå? Det er litt lysere nå, ja. Ja. Der har vi en splint av treet. Der ligger treet. Og borti her. Det er jo ikke akkurat... Det minste tre, eller da? Hvor er resten, Thomas? Her. Der, ja, vent da. Skal vi se om vi ser det. Ta rist på det. Der er tre, ja. Det knakk tvers, ja. Det var rått. Det var litt kult at jeg bomma på rekket, da. Ja, det var faen meg så kult. Nå har jo egentlig vi funnet ut hva vi skal skyte på hvis ikke vi har noe mer yes. På luften. Da må sikte inn i skammen og følge noe trær. Fy faen! Hæ? Det er helt sykt. Han må ha sikkert truffet på en plass, og så har han bare skyvet hele den der ja. Biten tvert om. Det er bakenden, vet du. Det der er jo selvfølgelig bakenden, ja. Yep. Så den dro... På en grei nå, tror jeg, så det er... Fytt i helvete. Skyvende tre med en potetkanon av PVC-plast. Det er sykt. Det er sykt, det. Altså, hjemme med tre var jævlig langt og fyrt. Det var jo ikke verdens største tre, men de er jo så seie, de trærne også, vet du. De tåler jo ganske mye juling. Her er det jævlig jævlig møtte. Men du, nå blir det fort mørkt. Vi må nødt til å skyte. Neste skuddet. Yes. Skal du ta det, eller? Jeg må prøve. Yes. Ok, da skal Thomas gjennom fire lag med 15 mm finer. Jeg har ikke lyst til å stå her, altså. Thomas er litt nervøs. Jeg skal bare ta en liten sånn precaution her. Ja. Du skal ha... Du skal ha skjold, du. Det er kjekt. Det kommer til å lukte jævlig godt, da. Faen, jeg synes det kom en bil, jeg. Du får si fra hvordan jeg sikter. Ja. Nå skal jeg bare line opp kameraet, der står det fint. Du står greit der nå. Ja, nå så må du filme. Ja. Må du skyte deg snart. Vent litt. Ikke skyt enda. Skal jeg se på... Der! Det ser bra ut. Ja.
Gikk den igjennom, eller? Gikk den igjennom? Hæ? Gikk den igjennom, eller bomma du på noe? Han gikk igjennom to lag. Men stoppa ikke det tredje, det tror jeg ikke noe på. Jo, det gjorde han da. Kødder du nå? Jeg ser det nå. Men du? Ser du, han har en bulk på den siste tredje plata. Jeg ser det der. Men du, da er det det greiene med at den tar ikke sant imot, den går jo tvers igjennom, den tar imot bremsene, ikke sant? Kommer den der og da har han så lite fart. Men det? Hadde du lagt de etter hverandre, så tror jeg faen han hadde blåst lettere igjennom. Nei, da hadde han stoppet, butt. Tror du det? Ja. Akkurat det samme som med poteten. Men det er sånn teknikk de bruker på skuddsikre ting da. Spikeren bøyde seg. Ble litt skuffende, eller? Nei, fy faen, se da! Det er rått det der, altså. Det er solid treverk, det der, og den... Man knakk nesten faen med den der. Men får, vi bygde i hvert fall solid rekk nok, da. Ja, det gjør vi. Skal da skulle mye til, da. Nesten tre. Det er... den der her hadde, fikk en desformering her. Men det vil vi prøve fra andre siden, vi da. Ja. Da vil jeg skyte. Jeg filmer enda, ja. Jeg tror ikke jeg må ta bildet, ja. Fyre ned. Der har du. Si fra. Jeg er klar. Gikk greit den der også. Ja, var litt lavt, eller? Ja, det var litt grann lavt. Litt litt grann. Den går bare gjennom to, ja. Det er ikke hva, knakker den tredje. Men den går bare gjennom to, ja. Nå er det kastet. Det er rått nok det, da. Fy faen, den blir litt sånn rund. Ja. Det er bare å kaste. Heller, der var jeg litt nervøs, egentlig. Blir litt for nærme å drive og kødde, egentlig. Er det greit? Yes, sir! La ny! Det var kongeskudd da. Det var litt tøft. Skal jeg skyte? Ja! Jævlig rå den var! Se på røyken! Ja, den er grei. Skyt! Tøft! Se på røykingen da! Ja, ja, ja! Det blir jo sånn, jævlig rått! Skikkelig røyke. Yes, den er grei. Dæven! Den ble en skikkelig bra smell i også. Kom igjen! Der ja! Oi! Se på soppen da! Her landet han! Det er altså tre lag med finer, 15 millimeter. Og ammunisjonen er en Kona stålplast-tupp. Akkurat der, det er kvalisme. I hermetikk. Når jeg løper vekk nå, så har jeg surret den der ledningen inn i beinet. Har du lyst til å fyre av du, eller? Din ammo. Nå rekker den. Jeg er klar! Åh, det går til å svelle! Åh, fy faen! Det smalt ikke så inn i helvete! Nei! Men jeg tror faktisk han gikk igjennom! Det tror faen jeg, ja. Fy faen! Eller sitter han fast? Nei, gikk igjennom. Posen står igjen. Se på det her da. Og kula like hel, eller? Nei. Nei. Den er egentlig borte. Nei, her er den. Du, den er forholdsvis ganske hel. Ja, den tuppen, ja. Hva er det du lagde det av? Det er en stålplast. Den er faktisk veldig... Ta så bare sett opp den så, vi kan, så jeg kan zoome litt inn på... Jeg får ikke zooma noe mer inn, egentlig.
Jeg ser det jo egentlig der, men det er galt. Da blir det fire lag neste. Sånn, ja, sidelengs, for da får jeg se den zoomen der, ja. Jeg rimer for denne den. Et sånt fint høl der. Det var nesten, ja, det var nesten innertid da. Den gikk jo gjennom. Den her fant jeg langt på baksida. Det er rått. Da vant du. Over alle. Jeg gjorde det. Da skal vi prøve den andre finneren en gang, så skal vi se, ta tre stykker av den nå. Det er siste platta. Jep. Nei, den der må vi gjøre noe med, den der. Han knela. Han knela, da. Han gjorde det. Det var det jeg sa, da. Skrå. Jeg er klar. Det var jævlig dårlig smelt. Jep. Det var ikke optimalt. Se, ja, da er jeg klar. Ok. Kjør. Ja, men helvete da. Du må ikke vente for lenge, heller. Jeg er klar. Greit. Helvete. Skal jeg bare fyre av? Ja. Der røykte. Der røykte. Ja, jo. Det kne, det, nei, det tre, det gikk tvers av, egentlig. Hvor tjukt var tre, da? Den ble stående ganske fint ved også, det. Det var som det første tre, dette. Sånn heter det tre sidedager. Det var rått det. Se på blinken da, snudde seg perfekt. Fy faen. Ta og snu den rundt. Oh, eple! Eple? Vent litt. Hold den der. Ja, tvers gjennom det. Bare ta hodet bak så den slipper å få den midt i. Dårlig. Smell. Jeg skjønner ikke hva jeg gjør her. Jeg er klar! Det var jævla bra treff, det! Jep, Jøran og Thomas ut på skogstur igjen. Selvfølgelig med våpen. 8. Det er viktig å ha med seg. 9, 10, 11. Jeg har vel skutt en 4-5 ganger, men før hadde det funket fint, men nå. 15. Nå har vi satt på en sånn der beskyttelsesak der, som liksom skal ikke slå og banke deg på siden. Oi, helvete, nå er jeg livredd, jeg. Hva er det du skal prøve å skyte på? 3 der. Da må jeg stå bak deg. Skal jeg prøve å sikte litt rann av ned, også? Jeg tror jeg, du må mer til høy, skal jeg se, nei. Mer til høyre. Enda mer til høyre. Der tenker jeg du kanskje har den. Sikring, da. Jeg
tror vi skal gå for den her nesten, jeg. Jep. Ikke bare å banke den inn, da? Jo. Det er som han gjør, han sier. Vi får den ut. Vi får den ut, ja. Skal jeg bare hente stasjetten? Stasjetten. Ja, men det var greit, den. Den er tight, den her, altså. Nå har det vært morsomt å sette hvor langt ut på vannmarskjøten. Jeg hadde det, hadde det. Tilfredsstillende lyd. Ja, dunk, dunk, dunk. Stopp, stopp, stopp. Ferdig, ferdig, ferdig. Kom med hørselvern. Vi ser her nå. En. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Elve, 12, 13, 14, 15. Jeg tar macho-skuddet jeg nå, Thomas. Yes. Hva skal du skyte på, da? Jeg skyter opp sånn, jeg. Ja, vent litt, da må jeg sitte og... Nei, jeg tar tre. Tre. Igjen. Rane. Ja, men den er greia, den. Ok. Yes. Naja, den der, ja. Du er kanskje ikke helt klar for rekylen enda. Fiskeboller! Det er så kult du drar ut liksom 2,5 meter med stakkene. Yes, nå skal den stubben der dø. Den er riktig nok tørr og jævlig, men... Ja, ja. Han sitter ganske godt. Det er bra. Behagelig posisjon, eller? Vent litt. Klar? Jep, jeg er klar. Jep. Han gikk et stykke. Åh, det lukter så deilig med fiskeboller. Jeg fikk en fiskebolle på kneet. Rikosjett. Jo. Fiskemos. Ok, da skal Thomas prøve seg på et bjørketre her. Det treet der. Da er vi heldige da, så knekker det. Det er liksom, det er som du sier, det er litt klønne på. Der, kanskje. Jeg tar til den her, da. Da slår den bakover. Der. Jeg tror jeg skal ha den. Klar? Ja. Ja, jeg holder sikringen, det glemmer jeg. Skyt den nå. Det var rett på der. Men dette det kjente jeg selv også, han slår veldig lett fingeren, eller hånda her foran. Å, der ja. Ja. Vent litt. Det er så vondt å stå og holde den egentlig, synes jeg. Ja, det hadde vært jævlig der også å kunne stått mer oppreist. Ja. Se
jeg legger den sånn, kanskje? Vent litt. Ok. Ser du som jeg treffer? Ja. En, to. Nei, jeg holder ikke med sikringen. Ja. En, to. Streifeskudd. Du snittet den? Jeg traff den på venstre siden. Husk sikringen. Der ser du det. Det brenner faen av det. Yes, da gjør han, det funket det. Det funket jævlig bra, det var med såpe også. Ja, det var faen med såpe, det er sant det. Det tenkte jeg ikke over. Hvis vi pakker kjernen inni den, dere har, yep. Sånn at den gløder lenger, ikke sant? Ja. Og så får festa den godt, kanskje med en knappeskrue. Så er det... Hvor er den landet her? Jeg er ikke sikker, men jeg tror kanskje nedi der. Eller bare rett og slett tatt vann på det for å få ut såpa, og så tørka det. Står du? Au. Var det varmt? Det var litt varmt, ja. Ja, hvorfor det, ja? Det er såpa som, for den er uten såpe, den med en gang. Ja. Ja, men da kan det være kjekt kanskje å ha litt såpe på det som brenner lenger. Ja. Det var morsomt, det der funket jævla bra, det. Yes, jeg er klar. Der, ja! Det ble jo faktisk en... greit smell opp. Jep. Hva er det for noe dritt, da? Ja, der slukker det nesten litt selv, da. Oi, det er sånne små... elektroniske ting som spreker. Er det ikke slokkere nå, da? Nei. Da sparer du det apparatet. Det ble ganske kontrollert flamme, egentlig. Hvis du hadde hatt det... Ta litt sand over, det slokker det bra. Det var lett med en sand. Det skulle vi også tenkt på litt for ringen. Det er det man værer. Det er litt bra. Lang sånn av den tynne. Vi kan prøve med sånne såpjennom. Ja. Ta fast den bak meg. Bare så ikke skygger noe for litt her. Jeg tok et fint bilde av fra siden som den var bra. Og nå bare sånn der opp igjen. Nå skal vi... Jeg har lyst til å se på den der. Kan vi gjøre det, eller?
Men skal vi ta oss og slenge bort den driten først, eller? Ja, for nå får ikke vi brukt den der noe mer. Nå kan vi bare rydde her og så gjøre det klart så vi kan pakke. Hepp. Putt den inn i hølet her. Inn i hølet? Inn i det hølet der. Bruker vi den da? Ja, jeg står her og filmer sånn, ja. Så har vi det skikkelig på nærbildet da, vet du. Minidisk-spilleren til Thomas. Må palle bak for å... Det kommer til å breke litt da. Ja, men er det så nøye? Står litt nærmere, kanskje, vet du. Det er noe dritt. Men det ble ødelagt da. I hvert fall. Nei, ikke si at det ble ødelagt da. Det var jo ikke meningen. Good job. Det har vært litt tøft å prøve å ta og skyte en ganske rett oppå. Ja, så treffer en av bilene. Det hadde nesten vært litt moro å ha en sånn bulk i bilen nesten. Hva faen er det som skjedde her? Det er fiskebolle. Ok? Jeg er klar. Kjul oss. Da dro vi. Rett fram. Bare ta fra munkeboka, Markus. Hold for øra, ja. Eiko, hold for øra. Han har pinnen som propp. Han har det. Alle klare! Det var ren. Lekk mye. Vi kan godt legge på et panelbord til, altså. Hvor ble det potetene? Smørt ut av det. Ingenting. Ingenting igjen. Se på baksida. Er det klar? Se der, ja. Se på den fine hølet, da. Ja, det er jo bra. Bare munch. Potet. Ja, Arne, du bestiller den med en gang. Nei, jeg tror ikke det. Det er livsfall, vet du. Du får du en person sånn på seg, så... Hvordan føles det?
Nå som det er på TV, Ingmar. Nå som det er på TV, hvordan føles det? Kan vi ikke vende den i stedet? Den der, den slår vel opp, eller? Nei, bare skyt. Det går. Det går igjennom allikevel. Det går fint. Det ble... det var jævla bra treff, det! Den er grei. Traff på siden. Bare vent litt. Jeg er klar! Det er som Ingmar sa. Yes, jeg er klar. Og så skal jeg zoome inn på den. Sånn ja. Han gjør seg klar. Jeg zoomer inn. Nå skytter jeg. Kablau! Ja. Mot døren, tror jeg. Kom igjen. Litt mer ned, kanskje? Boring! Boring! Det her kommer til å smelle bra, men den er tett nå. Jeg tar det, jeg er redd. Nå skal jeg se filmer, så jeg får med. Den er grei. Kommer til å smelle jævlig bra! Det var ikke noe helt for jævlig. Da filmer jeg. Kopla av! Får du meg, eller? Ja, veldig bra! Det gikk dårlig. Thomas filmer, Thomas dør. Han driver og rekker, da. Han har fått med seg mye bra snakk nå, da. Mye mætre! Der, eller? Ja. Legg en sånn inn til trynet. Ja. Yes, da! Den smalt ganske bra. Skal ta den der den ligger nå. Gjør han gjør seg klar. Ok. Yes, sir. To. Nei. En. To. Yes, da. Annen. Blinkene bare forsvinner, det litt sånn. Det er som skiskytting av det. Kling, kling, kling! De svære platene bare forsvinner. Ja, rett og slett fordi vi er så jævlig rå. That's right! Åh! Den smalt greit da. Fikk jeg vondt i skuldra. Det liker jeg. Det er bra tegn. Hvem er det? Du, har du sett det greiene her før, eller? Hæ? Har du sett det her før? Ja, jeg har det. Det er ganske kjekt. Det har du sett det her før, eller? Nei, det er ikke så kjekt. Jo! Gir et sprut. Det er faktisk noe strøm på den greia her.
Eller er det bare batteri? Det er faktisk... Nå skal jeg vise deg det jeg mente med... Jeg fortalte jeg hadde... Jeg har sånn hjemme nå. Det er helt nytt. Det har de montert hjemme hos meg også. Det er bare en føler som ligger langs hovedkabelen. Ok. Det er liksom ikke noe... Ja, ja, som registrerer strømmen, ja. Ja, den bare registrerer fra utsida bare hvor mye strøm som går gjennom. Men du ser jo, det står jo en hull her da. Så det ja, kan det har vi faktisk koblet på her. Det har de koblet på nå i siste. Så hvis vi hadde skyttet på den i sted. Ja, det hadde vært litt leit det. Slår inn alarm da, vet du. Det er først. Tviler jeg på med. Hva er det også? Jeg har vel ladd potet, det nå. Ladd ut av noen. Rett og slett dårlige poteter, altså. Dårlige poteter om dagen. Smalt dårlig. Ja. Her, eller? Jeg følte den var ganske grei, ja. Kjente den i armen. Bicepsen. Det er den som alltid ligger han på midtebenet. Are you with me, GRG? Ja. Skal jeg drepe den blinken? Er det det du vil? Jeg er ikke helt sikker på hva jeg møter med det. Go for it, dude. Devd. Lock and load. Lock and load. Mer opp. Det kommer for mye luft rundt. Hvilken av å skyte... Hvis begge to skyter oppe til høyre hjørne når vi kommer inn, da. Oppe til høyre hjørne, ja. Der hvor det er minst tørt, liksom. Ja. Go, go, go! Jeg tar blinken. Men da skal jeg zoome skikkelig godt inn her nå. Ok. Jep. Hoho! Det var kongesmell. Og nederst til venstre. Traff ikke det helt annet. Faen! Der ja. Det var greit smell, da. Jeg mistet korken, vet du. Fumlet først noe jævlig. Når du skal fortere deg på korken, så mister du den. Det er moro. Nå filmer jeg rett mot hele huset der, så nå... Stakkars lille pipa på taket. Treffer aldri. Hvor mye skal du vedde? Ja, mer opp. Enda mer opp. Der har du den, kanskje. Åh! Det var awesome å treffe den, da. Det var ikke mange centimeter ifra. Det var ikke det, vet du. Det går an å sikte litt, skjønner jeg. Men det, av det jeg har lagt merke til, så må du alltid sikte litt høyere enn det du egentlig tror. Føler, ja. Mm. For det husker jeg... Det er fordi at du ser... Du har hodet over den oppi her om... Ja, ja. Jeg vet ikke. Oi, det går bra. Glatt står der. Sånn er det nå. Ser jeg noe løp her nå, tror jeg. Hva filmer du? Automatere? Da stopper jeg den siden der nå. Vend deg nærmere her. Det er jævlig lettvint å se noe som helst. Zoom enda mer ut da. Ser du begge løpet nå? Jeg ser kun min. Ja, der ser jeg din, ja. Helt annet. Ok. Jep. Åh. Åh. Begge var ganske nærme. Stakkars kamera. Okay. Den lyden. Den nye kanonen til den gjør jeg nede.
Den er ganske fine, synes du det er? Den er like fine som en gjerne. Ok, stakkars flua. Ja, så skal jeg bare få zoome den inn først her. Rett. Yes. Sætre? Nei. Storsand. Storsand kokverk. Eller sandtak. Jep. Gjør han, jeg koker opp en mye hemsk plan her. Med... Nå har vi en liten cocktail her. Ja. Yes, litt cocktail. Sånn her er den. Litt bensin inne her, og så er det dårlig enn den. Ja. Så har vi sånn flere her. Og tomme der. Nei, da ruller jeg altså den tomme inn der da. Så vi driver og mekker da, skal jeg ikke nok hjelpe deg? Det smelter ganske godt, det skal jeg love deg. Borte mellom heia her og borte her skal vi filme etterpå da, men det er noen jævla dumpere som driver og kjører rundt her da. Masse hus borte mellom her han. Jeg vet da faen, ja. Men nå har ikke han, nå er det lenge siden han har kjørt forbi her. Det er helt riktig. Så det kan hende at han har stikket hjem. Da er det jo faktisk så vi nesten kan... Ja, da får vi ta og neste gang får vi ta opp i hullet der da. Hei. Sånn. Spent altså. Spent tror jeg. Ok. Jep, jeg er klar. Satan! Dette kommer ikke til å være lenge. Hva? Tror du ikke den der blir greia? Skal jeg ta hånden? Jep. Yes. Hvis du treffer oppi der nå, så blir det jævlig bra. Den er grei. Ja, jeg må... En gang filmen nå, så løper jeg opp. Det ble litt for langt, ja. Nå rekker jeg.
andre forsøk. Husk å sikte lavere. Hæ? Husk å sikte lavere. Husk å sikte lavere. Ja. Andre forsøk. Kjedelig da. Bare en dag jeg kjørte innom der etter jobb og skjøt noen skudd. Ja. Så spurte han, er det dere som driver og skyter ned på her? Så sa jeg ja. Ja, hva er det dere skyter med da? Jeg er bare potetkanon, sa jeg. Å ja. Så bare, det var greit liksom. Men da har han... Da har de sikkert diskutert det på et møte senere, da, vet du. Ja. Nå hadde jeg passet meg, hadde jeg vært der. Nå tok jeg mindre gass, og da går den fortere, og da kan det hende at den ikke klarer, at stålhjulen klarer å henge med, rett og slett. Det kan være det. Veldig mulig. Lukta faen ikke så mye bensin her heller, så den ble ganske fort tom. Yeah, you like that, huh? Don't you bitch? Men du, hvordan, ja, du sto lenger opp, du. Ja. Jeg traff noen, for da blir det ikke så jævla mørkt. Jeg må enda lenger tilbake. Jeg må stå litt nærmere også. Ja, gjør det. Skyt så du treffer... Du, det er som jeg skjøt første gang. Eller den... Den svarteste flekken. Og det er den bak steinen der, rett i siden av steinen. Store steinen. Ja, altså til høyre for den, ja. Ok. Ja. Ja, for det for meg ser ut som du har en som er lavest, og så er det to som er oppe til høyre som er samlet. Ikke den laveste som jeg tok nå sist som ikke sprengte, men den neste svarte flekken der. Vent litt. Ok. Er du klar? Ja. Oi, der kommer det en bil der nede. Men der ble ikke noen flammer. Nei, jeg er ikke helt sikker, jeg. Om du kan gjøre... Tenkte du på når jeg filmer, eller når? Ja, altså... Etter filmen er det, holdt jeg på å si. Kan du gå inn her? Nei! Det har jeg egentlig ikke prøvd på. Det tror jeg ikke.
Dag nummer to. Ammo-produksjon, ja. Jeg er klar. Du er klar. Og jeg ser ikke noen folk oppi der. Kjør på. Jeg er klar. Faen, altså! Det er bare å gi opp, Kit. Det er bare å gi opp. Jep, jeg er klar. Den var litt kul da. Den var tøff. Du må, ja, litt. Nei, det er samme, det er skit når du er klar. Skulle jeg aldri ha sagt. Nope. Første bomskuddet, det. Ta og sett på vifta inne, da. Litt mer. Skru opp en kork, få litt luft. Nå hører jeg noen bil. Jeg er klar. Mulig du må sikte litt lavere. Vil ikke. Jeg er så jævlig nervøs. Litt vift og... Ok? Jep, jeg er klar. Demet. Demet, ja. Jeg bomba. Bare vent litt om nå. Jeg er klar. Og jeg er klar. Hva tror du om der? Litt lavere. Ja, prøv der du. Det filmer. Right.
Jeg er klar. Bare skyt når du vil. Fyr med. Rett ned nå. Gjør ikke. Er du klar? Ja, ja. Bare start, du. Den er grei, da. Oi, såpass. Rett fram. I helvete. Den gikk langt, den. Du kom oppe der, du. Nei, jeg tror at den traff litt under. En til? Det var en til som jeg hadde den i hånda. Det er jævlig kjekt å slå fra peg. Det er det. Klar? Ja. Den drev deg til høyre. Ja. Traff langt utenfor. Jeg er klar. Den løken holdt ikke for... Da ser vi at dritten min holder, da. De her har jeg litt trua på. Vifta på. Jeg pleier å la den stå litt da nå, jeg. Ja. Men dere her må jeg få... Jeg skal få klemt litt annet mer på de der. Den her synes jeg blir spennende. Stå på rekk, den. Da prøver jeg. Yes. I helvete, den liker jo... Han traff faen meg 10 meter fra toppen. Det var ikke noe så sinnssykt smell heller. Men. Skal jeg se hvor langt jeg kommer da? Nå er det sikkert dårlig gass nå ut. Helt sikkert. Neida. Det er vanskelig, så jeg lander akkurat oppå. Ja. Jeg er oppe platået der en plass. Oi. Ja, men da har jeg lufta ut, ja da. Ja. Faen, jeg må ordne meg riktig, ja da. Det som er litt bra, det blåser gjennom, vet du. Jeg kjenner at det kommer varm luft ut her. Ja. Eple, da. Det tror jeg går langt. Det da, jeg kommer til å smelle bra. Nå har gassen stått i hele tiden. Nei, den gikk faen meg ikke bra i det hele tatt. Hva er det som du sa, vet du? Da hadde jeg litt batteri i likevel, det. 1, 2, 3! Potetposen. Skytt ihjel. Close. Skal vi se her nå. 4 GV gipsflatter etter andre. Gjøran er klar. Ja, du kan skyte. Ok. Ja, den lagde. Se på de fine hakka da. Dupp, dupp, dupp. Det er bra den. Ok, 4 gipsplater. Kjør på, du. Det var bom, eller? Ja, den snida på... Vi ser nå. Vent litt, Anne.
Ja, vi er klar. Vi er klar. Mer nedover. Ja, vet du faen jeg. Skyt du. Samme. Ding, ding. Se på den. Se på den. Ja, gikk for laks. Du følger den hele veien, ser du det? Jep. Der og der og der. Men du, det var jo... Jeg er klar, da er Gjøran klar med litt isopor og fire lag og masse småstein. Bare lukk øya, sånn tilfelle. Ja. En, to... Nå! Jeg skal bare datte her. Men det var jo faen de steinene blant for mye da. Her ja. Ja, det gikk i hvert fall stikker det foran deg. Åh, lukta. Ja. Ikke sånn her, ikke det. Ja, vi har den igjen. Jeg fikk ikke isoporplate da. Jeg vil tippe at det antageligvis er den som stod der, for den ser noblende hele ut. Så den er ganske knørre meg, for den ser helt for jævlig ut, og den er ganske bra. Ok. Kakati! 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 Godkokteten. Kan du se fjern når det er kamera som filmer? Det er sånn unaturlig med en gang. Ja. Åh, gæt! Åh, gæt! En, to, tre! Nei, jeg har skjøtt litt sent. Nei, det var dårlig skjøtt i min nå, egentlig. Ok. En, to... Jeg har skjøtt først! Faen bra den bakste sto. Jeg bomma alt, det. Eller traf, var det jeg som traff på toppen der? Å, fy faen! Jeg så den ikke fitte. Åh! Nei, nå ser jeg den ikke mer! Den lander faen meg kanskje bort på. Den gikk seriøst over toppen. Gjorde den. Jeg traff ikke her nå. Treffer den på veien. Ding! Åh, fy faen. Ja, vi finner ut hva det er hvis det kommer en sykebil med en sirene. Sånn. Sånn. Da er første testen unnagått da. Du, seriøst? Hvis vi hører en sirenebil eller noe sånt? Ja, da stikker vi. Da stikker vi fort. Masse. Gidder du ikke lese avisene, og så... Nei. Klar? Ja. Åh, fy faen. Tæven! Det går så fort at den skrur, så du det? Ja, jeg så det. Det der er, dreper et menneske der, altså. Ja, den der er jo ikke god golf, den er jo jævlig, jævlig hard også. Du, prøv å skyte i noen stein etterpå. Vi skal gå ned til det huset vi nå. Ja, det gjør vi. Skal vi skyte gjennom veggen der? Da tar vi fra baksida. Sånn tilfelle noen. Er du klar da, eller? Jeg er klar. Klar? Ja. Det gikk ikke i hvert fall. Det var elendig i trøkken, da. Hvis du skal ha på deg på videoen, så må du gå mer fremover. Skal jeg skyte først? Det kan godt. Men bare, skal vi se, gå lenger frem og ikke skyte enda. Ja, der har du grei vinkel. Skal jeg bare flytte meg sånn? Så kan du skyte. Black and Bulk, eller? Nå kommer min. Nå kommer Thomas inn. Å, fy helvete! Å, fett! Et reint hør! Hva er det gikk da? Platten må inn i her da. Se her da! Isolasjon og papp og...
Panel og sånn pakke? Panel og... Det ble ikke bulka min en gang. Det gikk også banen gjennom. Panel og... Og... Ja, det er noe... Det er noe sånn halvråttent da, kanskje, men... Det er panel. Det tror jeg faktisk ikke. Det var ikke så... Det er ikke så råttent. Kjenn på det. Det er jo faen meg helt... Fant du golfballen? Ja, fant meg. Den er jo like helt, den. Ja, den. Det er bare å bruke på nytt, den. Ja, ja, ja. Men... Hvor stoffer den inn her, da? Vent da, det ser vi jo. Utgangs... Han gikk da, han skaffer seg. Jeg tror den gikk ganske inn i her, eller noe sånt. Men jeg skal få den til å gå gjennom to, ja. Bare litt rande batteri. Hvor skal du skyte? Gjennom hele skiten? Nei, det er ikke rett nok. Nei, litt lenger ned. Der, ja. Ja, det gikk. Det gikk, det. Nei da. Det kom ikke ut, jeg så det røyk på utsida der. Du, den her skal du ha igjen. Ja, det gikk. Ah, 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 det var jævlig vondt. Det der, ja. Jævlig bra. Nesten tre lag. Og så skyt med en gang. Når du kommer igjen. Golfball i løp. Jeg er klar. Ok. Ja, du er skjena. Se da, jeg traff. Da. Tok skjermen på nå. Jeg er klar for å hoppe, klar å ta opp. Satan, det var gøy. Bare sånn pulver igjen. Den dro, jeg så liksom at den dro gjennom hele bakken, at den knakk. Ja. Ja. Nei, den gikk ikke igjen da. Men det er fjerde show, vet du, så den... Ja. Nei, traff langt over. Ja. Jeg traff sikkert en stender eller noe. Bomma. Dæven. Ta på nå, eller? Ja. Å, dæven sterke. Type cola-boks. Klar med cola-boksen. Klar? Ja. Sånn! Det ble... Hørte du det litt? Jeg tror det var inne i løpet at han rullet i. Nå skal Thomas skyte en halvlitersflaske som han ser her. Full av sand. Som er ganske tung. Jeg vil si den kanskje veier en halv kilo. Eple først. Pluss et eple i bånd for å få driven ut. Så nå kan faktisk hele driten eksplodere, men det vet vi at den ikke gjør. Det her er profesjonelt, så... Sånn her, da føler jeg meg litt tryggere. Ja, da løper jeg. Sky! Dæven steike, det var rått da! Du dro rett i bjelken, eller? Sier det bare, altså. PC.
Thomas skyter gjennom en vegg med kålrot. Ja, det gikk, han knakk jo panelen. Dårlig det med potet. Tvert igjennom. Tvert igjennom. Først der. Tvert igjennom der. Bare et rent høl. Nei, det er knakk. En knakk i tillegg. Og så kom den ut der. Forsøk nummer tre. PC-kasse. Den gikk bra. Den gikk bra, den. Men jeg traff nesten i samme hullet. Det ser jævlig dumt ut. Nei, det er for... Det er for mye gass som kommer ut på sidene. Men du... Følg med nå, Thomas. Åh, tøft. Jævlig, det røyk. Fort, ja. Det blir tøff. Hermetikk. Det er røyk to vatten også, Torsund. Gjorde den ikke? Nei, den er helt trapp på hjørnet, det så jeg jo, så hele driten bare reiv seg i fylder. Den tok jo helt av her. Ok. Skal se, jeg må få med meg deg nå igjen da. Vær til Anna. Den er grei. Klar? Jep. Det ble alt for mye for den. Ja, det gjorde det. I helvete! Det er noe annet som har satt fyr inne her nå. Det er ikke bare vanlig gass. Vifta går, da. Hvordan har det seg? Er det fordi det er så kaldt, eller? Vet du, faen. Merkelig. Mjerkelig. Mjerkelig. Ja, da ser du hvor fort hvertfall den lufta seg ut, da. Hvorfor ryker det så jævlig? I helvete er det som skjer her nå? Eple, ja. Se på, det blir sånn vanndamp på eple. Den gikk ganske bra også. Ja. Ok. God damn. Hvis et eple klarer det der, ja. Fy faen. Og hele kassa er sånn halvskjø blitt nå. Jeg bare drar av en potet fort, ja, mens kameraet ruller. Inn i endene. Det var dårlig. Hørte jeg på rykingen nå. Jeg skjønner ikke. Den er grei. Eple på Torsu. Skal se om vi får splittet han. Satan! Det er mulig, kanskje jeg fikk splittet han. Jeg ble bare flisa.